Del 1 av finalen var en quiz. Og når deltakerne svarte feil, måtte de få en kulepenn opp i en flaske før de fikk neste spørsmål. Stian Ringstad var best, og har foran den avsluttende delen et forsprang på 2 minutter og 21 sekunder på Kristoffer Tokstad. Kristoffer Tokstad, 20 år, spiller bekk, sentral og kant. Snill og hjelpsom person. Ærlig. Jeg tenker at jeg vinner. Stian Ringstad, 19 år, spiller bekk og kant. Jeg vil si at jeg er glad i å vinne, da. Og gir alt for å kunne vinne. Ja, tiden er endelig kommet. Vi skal kåre vinneren av høstens LSK-leker. Vi så forrige uke at Stian inntok en solid ledelse. Nå skal vi se om Kristoffer kan slå tilbake. Den siste og avgjørende oppgaven, vet ikke helt hva jeg skal kalle den, en slags barnebursdagoppgave. I dag skal deltakerne ved hjelp av et sugerør frakte 3 nonstop rundt et bord. Deretter skal de få et eple ut av en bøtte uten å bruke hendene, før de til slutt skal spise opp en lakrislisse som er gjemt i et fat med mel, også her uten å bruke hender. Og best sammenlagt tid er vinner av LSK-lekene. Jeg må bare gjøre det så kjapt jeg klarer. Jeg har dårlig tid, så. Tror du det er mulig å hente inn 2,5 minutter på Stian her? Ja, tror ikke han liker å stikke hodet sitt ned i den bøtta der, så få ta han på det. Og du kommer til å gøtse i alt. Jeg må jo det. Ok, Kristoffer, er du klar? Ja. Da sier vi klar, ferdig, gå! Det var 1. 2. 2. Kom godt igjen. Faen. Der, godkjent. Er du fornøyd? Nei, jeg fikk ikke tak i eplet. Altså. Var det vanskelig? Jeg skulle bare gå rett ned i bånd, men litt kort nakke, og jeg fikk ikke tak på det. Så plutselig var det der, så gikk det. Og lakrislisser med mel, det var ikke noe bedre. Det var ikke digg, altså. Tror du at det holder? Altså, han har så god tid å gå på, men jeg tror jeg slår den ganske greit. Nei, det ser jo spennende ut. Jeg innrømmer at jeg har ikke gjort det her i noen barnebursdag før, men det blir spennende å se. Ja, er du en leken type, vil du si? Ja, det kan man si, men det er klart om hvor bra jeg klarer det her, det gjenstår å se. Nå har du jo en solid ledelse fra del 1 her. Du bør jo holde, bør du ikke det? Jo, det er jo det, men samtidig så kan jeg ikke hvile på labberen heller, så jeg får bare kjøre på, så vi ser om det holder. Ja, Stian, da er vi klare til å sette i gang og avgjøre LSK-lekene høsten 2011. Da sier vi klar, ferdig, gå! En godkjent. To godkjent. Og 3 godkjente. Da er det eple. Ikke lov å holde på dette. Ugh.
Bra. Hvordan var dette her, Stian? Nei, det var ikke noe spesielt deilig. Særlig etter å ha vært oppe i bøtta en tur og ta en tur ned i melen her. Det var ikke noe særlig. Men du tok jo eple relativt kjapt. Ja, jeg vil si det. Hadde jo en taktikk. Prøvde å, i stedet for å gå helt ned i bøtta, ta og presse den inn mot, mot kanten og få tak med fortellen. Så det klarte jeg bra. Så det var en liten fordel å ha studert Kristoffer først her? Ja, det kan ha vært det. Så han var veldig hissig på langt ned i bøtta, men jeg prøvde å ta den litt mer på kanten. Så det funket bra. Ja, da er vi ferdige med høstens LSK-leker. Vi er for aller først ta resultatene av den siste øvelsen. Kristoffer, du brukte 2 minutter og 19 sekunder på å gjennomføre. Stian, du brukte 1 minutt og 37 sekunder. Så totalt så vant du begge øvelsene, så du ble knusende overlegen og er vinner av LSK-lekene høsten 2011. Deilig. Hvordan føles det? Det er veldig deilig. Jeg forventet hard kamp mot Tokstad. Jeg hadde kanskje ikke trodd at jeg skulle slå ned begge, men det smaker godt. Hva sier du, Kristoffer? Skuffa? Jeg er skuffa. Jeg samler ikke på andre plasser, men... Ok, vinneren av LSK-lekene 2011 får jo en premie. Det er en 5-retters middag på Fagerborg Hotel. For 2, så da får du jo selv bestemme hvem som skal få bli med deg på den. Gratulerer. Takk. Da gratulerer vi Stian som vinneren av høstens LSK-leker, og sier takk for innsatsen til alle deltakerne som vi har hatt med i år, og på gjensyn.